Nå jeg på Sørøya, og i dag skal jeg fiske etter steinbit. Det mange teknikker å fiske steinbit etter, men den jeg har valgt å gå for å knyte et takkel, lysslange, attraktor, spinneblad i en kraftig farge som kommer til å ligge og rotere foran takkelet, en sylskarp krok i størrelse 8-0. Dette agner jeg med en fiskebit eller med litt blåskjell som knyttes til takkelet. Dette fester jeg så i en havfiskebom. Her hekte jeg på 400 gram bly som skal ligge og dunke til bunn og tirre steinbiten til hugg. Fisk. Og det steinbit. Ja, den der ikke dum, altså. Hvordan det å være på Sørøya? Særlig nå. Deilig. Steinbeiser.